Dostojevskijs Forbrytelsesstraff er en av de bøker som stadig er meget lest, lest over hele verden, og har truffet en eller annen nerve et eller annet sted som gjør at den på et eller annet vis alltid oppleves som relevant og aktuell. Ja, det er en kriminalroman hvor man vet hvem som er morderen fra da nesten første side, så det er jo ikke en kriminalroman i traditionell forstand, men det er en kriminalroman i psykologisk forstand, og det er en av de første regneste som kriminalromaner i så måte, hvor man følger en forbryters vei til en tilståelse. Altså, det er jo kanskje det verket av Dostojevskij som er relativt sånn klassisk normalt konstruert, for eksempel Idioten, som har en veldig kaotisk struktur. Han skriver jo fortløpende som han utgir. Han skriver kapittel for kapittel til tidsskrifter. Og noen av verkene hans har jo blitt til over perioder i livet som har vært ekstremt turbulente. Blant annet mistet sitt barn, eller fullstendig gått bankerott i noen spille... Han var jo ludoman, så han var jo spillesyk. Nå i de periodene så tok også hans forfatterskap og det han skrev selvfølgelig en annen vei, eller ble påvirket veldig sterkt av det, samtidig som det jo skulle utgis fortløpende. Og dermed så har de sånne som helhetlige verker fått en veldig spesiell karakter og veldig spesiell struktur. Den tar jo opp problemstillinger som er veldig aktuelle i dag. Altså problemstillinger rundt for eksempel terrorisme, i både den ene og den andre form for terrorisme, er jo på mange måter de veiene denne hovedpersonen Raskolnikov tar, altså en slags form for radikaliseringsprosess, som fører til den ultimate forbrytelse i form av et mord, men som er gjort av ideologiske grunner. Den er gjort fordi man ønsker å gjøre noe med verden for å få den til å bli et bedre sted, eller ta vekk det man opplever som verdens problem, som er materialisert gjennom disse personene man fjerner. Så den kan du si formen for rettferdiggjort krig eller rettferdiggjort drap. Det er liksom det Dostojevskij går inn og diskuterer her utifra et psykologisk synspunkt. Selvfølgelig også ideologisk, men også hva slags psykologi er det man går inn i når man blir radikalisert, og hvilke etapper går man igjennom når man har gjort disse tingene. Jeg tror det kommer til å bli en sterkt visuell og en veldig emosjonell forestilling. Altså at det er en opplevelsesrik forestilling. Visuelle og intellektuelle, men også humoristiske og psykologiske, selvfølgelig.